Ja, hei og hjertelig velkommen til en ny video. Hallo Bjørn. Ja, hei Hendrik. Da er vi igjen med nytt tema i kveld, og det er en telefonsamtale mellom Shoigu, altså den russiske forsvarsministeren, og når man leser navnet hans, den franske forsvarsministeren, som heter Sébastien Lecornu. De har snakket sammen den 3. april, og det er RT, altså tidligere Russia Today, som skriver at den franske forsvarsministeren ringte den russiske forsvarsministeren og skulle ha, altså de ringer jo ikke direkte til hverandre, de har jo noen adjudanter som gjør dette. Og det var en forespørsel om en veldig viktig og haste samtale. I denne telefonsamtalen da gikk det om i hvert fall to forskjellige temaer som vi vet om, eller som er rapportert om. Det ene er attentatet eller terrorhandling på Krokus City Hall i Moskva. Og det andre er forhandlinger for å ende krigen i Ukraina. Bjørn, hva har du fått med deg om disse temaene, hva de har snakket om? Ja, tilsynelatende har det vært en forholdsvis, hva skal vi si, amper samtale. Altså det første man biter seg merke i er at samtalen, som du sa, fant sted på fransk initiativ. Altså, tilsynelatende kommer jo nå alle samtaler mellom Russland og de vestlige landene, de skjer på vestlig initiativ. Og det er selvfølgelig en gjenspeiling av den militære situasjonen, at dette Kyiv-regimet nå er i ferd med å bryte sammen, og at det har skapt en betydelig panikk blant de vestlige landene, NATO-landene. Og altså, i denne samtalen, som du sa, så begynte da den franske forsvarsministeren, ja, selvfølgelig med å liksom kondolere med offrene for dette terrorangrepet i Moskva, Krokus-angrepet, og han fortsatte da med å forsikre om at hverken Ukraina eller de vestlige landene var innblandet i dette. Til det er Shoigu tilsynelatende svart at man fra russisk side nå sitter i realiteten med beviser for at det ukrainske regimet, Kiev-regimet, var innblandet i disse angrepene. Og han la til at dette ukrainske regimet er et vestlig marionettregime. Det gjør ikke noe uten tillatelse, i hvert fall ikke noe så alvorlig som et likt terrorangrep, uten tillatelse fra sine, jeg tror han brukte uttrykket, vestlige kuratorer. Og så sa han da at han hadde håpet Frankrike ikke hadde vært med på det. Altså han utelukket jo da tilsynelatende ikke engang det. Og den franske forsvarsministeren skal jo da, som du har sagt, drøftet muligheten for altså fredsforhandling for å gjøre slutt på krigen. Og han skal da ha sagt at liksom, disse forhandlingene i Istanbul våren 2022, som jo nærmest hadde ført til en fred for avtale, kanskje kunne være et grunnlag for en avtale. Og det er allerede en innrømmelse fra vestlig side. Altså det var de vestlige landene, eller konkret USA og Storbritannia, som saboterte denne avtalen. Altså med Boris Johnsons herostratisk berømte reise til Kiev, der han overtalte Zelenskyj til å si nei til avtalen og lovet ubegrenset vestlig støtte. Men altså den avtalen hadde jo to momenter. Altså det ene momentet var at Ukraina måtte godta at Krim er russisk, og vel sannsynligvis også at på det tidspunkt Donbass er russisk, og i tillegg måtte Kiev-regimet forplikte seg til nøytralitet, ikke NATO-medlemskap. Og tilsynelatende er i hvert fall Frankrike da innstilt på å godta at Ukraina, eller hva som måtte bli igjen av Ukraina, kan ikke bli medlem av NATO. Altså det er i hvert fall et av elementene i denne avtalen. Men altså problemet er jo at nå er det ikke bare
Krim og Donbass, som er gjeninnlemmet i den russiske federasjonen, men det er to regioner til. Hva blir det? Zaporizjzja og Kherson. Og altså, disse er formelt innlemmet i den russiske federasjonen. Det har vært folkeavstemninger der, befolkningene ønsker det. De har blitt innlemmet, altså, og det kan du ikke levere tilbake fra russisk side. Altså, nå har de, altså Putin og russiske myndigheter, altså, realiteten bundet seg på, hva er det rette, bundet seg til masten. Altså, det vil jo være mot russisk forfatning. Altså, nå er de en del av russisk land. Jeg tror de kunne fengsle Putin på dagen hvis han hadde bestemt at disse områdene går tilbake, fordi det er deres grunnlov, altså at Russland er udelbart, og man kan ikke bare gi vekk deler av Russland. Nettopp. Og hvis vi i Vesten har sånn tilnærming til hele saken at ja, hvis bare Putin skriver under, så går det. Nei, så enkelt er det ikke, fordi Russland har også mer enn bare Putin, og han må også forholde seg til lover og regler. Ellers hadde de vel hengt han opp på neste gateløkt. Nettopp. Altså, Putin er veldig var for hva som rører seg i de russiske folkene. Han har vel knapt, altså, veldig, i hvert fall veldig sjeldent, liksom, utfordret folkemeningen. Og nå har de jo hatt to år med krig, altså en krig som igjen, vi må understreke, var en vestlig angrepskrig. Altså det var Kiev-regimet som, selvfølgelig med vestlig oppmuntring, foretok et massivt angrep på Donbass i februar 2022, og Russland måtte reagere. Altså ellers kunne det blitt det rene blodbad, folkemord, fordrivning av befolkningen inn i Russland. Og senere har de jo da hatt to år med krig, og selv om de ukrainske tapene sannsynligvis er 5-8, kanskje 10 ganger så store som de russiske, så er det allikevel 10.000 av russiske soldater som har blitt drept. Og du har dette terrorangrepet på denne Krokus konserthallen, som stadig mer tyder på, altså det er vel egentlig bevist at det var Kiev-regimet som sto bak dette. Og da sannsynligvis med støtte fra sine vestlige kuratorer. Og i en sånn situasjon er det utenkelig at man fra russisk side skulle gi tilbake disse områdene, som igjen altså, nå er en del av Russland. Så som minimumsløsningen for å få til en fred må da være ukrainsk nøytralitet. Altså avtalen om at Ukraina bare skal kunne ha veldig små vepnede styrker, kanskje en demilitarisert buffersone over store deler av Ukraina, og at Krim og de andre regionene er en del av Russland. Altså, jeg vet ikke om dette er nok, særlig etter dette terrorangrepet. Så, som vi sa i den forrige videoen, så tror jeg man fra russisk side nå tar sikte på å gjeninnlemme både Kharkov og Odessa, som jo er russiske byer, og områdene øst for Dnepr. Men hvis den franske forsvarsministeren, han har jo ikke kommet på selv og plutselig ringer den russiske forsvarsministeren, så har han jo sikkert fått oppdrag av presidenten, altså Macron, og Macron har kanskje fått oppdrag av USA eller Washington til å ringe. Men hvis du da ber Shoigu eller spør han om det er mulig å gå tilbake til disse forhandlingene som er i april 22, så innrømmer du jo på en måte at krigen er tapt, og du er redd for at krigen går tapt. Men hvorfor da i all verden skulle Russland eller Shoigu, som uansett ikke kan bestemme dette, skulle gå tilbake til forhandlingsbordet på samme grunnlag? Altså nå er disse områdene innlemmet, så som du sa. Det er forhandlinger, altså vi kan jo fortsette med forhandlinger, men disse forhandlinger fra april 22 er jo ut av verden, de er gone. Altså der finnes ingen mulighet å gå tilbake til de. Eller tror de virkelig at Russland plutselig kommer og tenker «Å ja, nei, vi gir disse fire områdene tilbake, og det var bare, vi gjorde det bare fordi vi ikke hadde noe annet å gjøre». Altså, det er jo absurd.
Og, men altså, det har kommet flere liksom, utspill da, som virkelig tyder på vestlig panikk. Altså, det første er at liksom, Blinken, den amerikanske utenriksministeren, var i Paris og liksom, sa at det er utenkelig at Kiev skal ha med en russisk kontroll. Men jeg skjønner ikke helt hvordan han liksom, ser for seg at han skal hindre det. Men altså, det viser jo uro, og som du sier, det er godt mulighet med amerikanerne som har fått den franske forsvarsministeren til å ringe. Det har også vært en nylig telefonsamtale mellom Biden og den kinesiske lederen, Xi Jinping. Og til synlaten, altså disse utskriftene, offisielle utskriftene etter den telefonsamtalen er litt sånn knappe, men en rimelig fortolkning av det som har skjedd er at Biden har forsøkt å liksom overbevise den kinesiske lederen om at det er liksom uakseptabelt at store deler av Ukraina skal liksom komme under russisk kontroll. Krigen må avsluttes. Kina må presse Russland til å slutte krigen og liksom gi tilbake områder. Og tilsynelatende har dette blitt avvist av den kinesiske lederen, som i stedet har begynt å snakke om Taiwan, og der går Kinas røde linjer. Så amerikanerne har vært så smarte at i denne situasjonen i tillegg har skaffet seg en konflikt med Kina, med å liksom begynne å så tvil om et Kina på politikken, Nancy Pelosi's besøk på Taiwan og så videre. Så det er liksom mye som ikke akkurat går i amerikanernes favør for tiden. Men ja, det, så er det et virkelig interessant moment. Det er jo at altså, Zelensky, denne såkalte ukrainske presidenten, han har skrevet under på en sånn erklæring, eller ja, hva skal man kalle det, forordning eller noe sånt, om at det er liksom forbudt fra ukrainsk side å føre noen forhandlinger før man har fått tilbake alle områdene fra liksom, altså kom tilbake til grensene fra 1991, og i tillegg skal Russland betale erstatning og så videre. Men altså, han sa jo nylig i et intervju, det var med noen amerikanske journalister, at man kan godta at liksom, Russland i hvert fall foreløpig beholder kontrollen over Krim og de områdene liksom, som er på en måte under russisk kontroll, da de folkerepublikkene Donetsk og Lugansk i januar 2022, at liksom det kan få, i hvert fall foreløpig være under russisk kontroll. Altså det er selvfølgelig absurd, det vil ikke bli godtatt fra russiske side. Men også dette tyder jo på en viss form for panikk, da, at han nå liksom, og det er jo første gang han har åpnet for at man kanskje, i hvert fall ikke i første omgang, kan liksom komme tilbake til disse grensene fra 1991 og for erstatninger og sånne ting. Og det er jo igjen den militære situasjonen, og det kan godt hende at det er noen fornuftige folk fra vestlig side, så kanskje for eksempel den tyske ledelsen, som har sagt til ham at du må liksom begynne å signalisere forhandlingsvilje. Altså, det er kanskje uker eller måneder som bare klapper hele Ukraina sammen. Men så er det jo også interessant hvis vi går tilbake til telefonsamtalen. Altså, jeg har lest en rapport om det på RT, som sagt, og jeg har lest også notatene som forsvarsministeriet har skrevet selv på sin nettside, det russiske forsvarsministeriet. Norske medier, eller tyske medier, som jeg også følger, de skriver dette jo på en litt annen måte. Altså, da er det, for det første siterer de ikke noen setninger, ikke noe som har blitt virkelig sagt, men de skriver da at Shoigu kommer med rare krav til den franske forsvarsminister. Altså, det blir alt snudd på hodet. Det virker sånn om, de sier det ikke, men det virker sånn om den russiske forsvarsministeren har i full fortvilelse ringt den franske forsvarsministeren. Og dette har vi jo hele tiden, at mediene våre snur om på den egentlige sannheten. De lyger ikke direkte, men de snur det sånn om at en vanlig leser forstår akkurat det motsatte ut av det. Ja. Og det er jo en gjenganger som vi har opplevd veldig mange ganger nå.
Ja, altså vestlige massemedier, også norske massemedier, med unntak for såkalte alternative medier, en del av dem, de er jo en sånn ren sånn propagandaorganisasjon for fortsatt krig, at vi skal sende våpen selv om resultatet blir en total ødeleggelse av det som måtte bli igjen av Ukraina. Og resultatet er at det er jo ikke noe samsvar med det som liksom faktisk skjer og hva de skriver. Altså et eksempel er jo at det var vel i går, kanskje, jo, det var, eller var det til og med i forgår, så er jo russiske styrker rykket inn i den kanskje siste av disse strategisk viktigste byene, i hvert fall en, virkelig sånn, kanskje den siste av disse ukrainske festningsbyene, som heter Sjasov Jar. Og vestlige eksperter sa at liksom, selv etter liksom, at russiske styrker frigjorde av DFK, så ville det ta minst uke, kanskje måneder, å liksom, komme til Sjasov Jar, for det er store ukrainske forsvarsverk der, det er minefelt og så videre. Og russerne har tilsynelatende bare valset over dette på et par dager. Men altså, du finner jo ingenting om dette i norske nyheter. Altså, da finner du bare sånne rare, kuriøse oppslag. Jeg tror det var vel i dag at det stod at et russisk jagerfly har kjørt inn i en høyspentledning eller noe sånt. Og, godt mulig, men altså, og det er trist for piloten. Altså, dette har jo ingen innvirkning på den militære situasjonen. Men altså, det er vel... Ja. Det som irriterer meg grenseløst, vi blir jo fremstilt, altså du og jeg blir jo fremstilt, og flere andre også, som Kreml-propagandister, om vi er betalt, og om vi forakter ukrainske mennesker, og ditten og datten. Og det er en skam hva norske medier driver med. Blant annet Torgeir Krokfjord fra Nettavisen, eller Øystein Bogen og så videre. Det er på grunn av disse folkene det dør tusenvis av unge mennesker i Ukraina. Hadde de fra begynnelsen av sagt sannhetene og hadde sagt dette er en krig som må avsluttes ganske fort på diplomatisk måte, så kunne Ukraina unngå tusenvis av døde og sårete og få livet skadet til mennesker. Og det er ikke vi to som er de propagandister. Det er faktisk alle disse norske journalister som skriver alle etter tull og faenskap og driver denne krigen videre og henter da støtten i den norske befolkningen eller befolkningen i Europa til å fortsette denne krigen. Og da blir jeg litt forbannet på, faktisk. Ja, nei, jeg er selvfølgelig helt enig. Altså, det er et eller annet med... Altså, du kan betrakte denne krigen både fra et moralsk synspunkt og et realistisk synspunkt. Altså, moralsk synspunkt, så har du jo statskupp i 2014, du har terrorbombingen av Donbass, tusenvis av sivile drepte, forbud mot russisk språk, undertrykket seg enhver form for opposisjon i Ukraina, rehabilitering av fascister, fascisme som statsideologi, lover som gjør det forbudt, altså rett og slett kriminelt å kritisere 1930- og 40-tallets ukrainske fascister. Det er liksom den moralske siden av dem. Men så har de jo tilleggende realpolitiske siden. Altså, de kan tro at man kan opprette et antirussisk regime i Ukraina. Altså, det er like absurd som å tro at du skal kunne opprette et anti-amerikansk regime i Meksiko. Selvfølgelig hadde USA reagert momentant og slått dette ned. De hadde trolig brukt atomvåpen i en sånn situasjon. Og liksom alle hadde jo sagt at dette er galskap. Og oppmuntre dette og liksom prøve å sende våpen til et sånt meksikanske regime som hadde prøvd noe sånt. Altså, alle hadde sagt at dette er galskap, og det eneste du oppnår er totalt å ødelegge Meksiko, og det vil bli millioner av drepte meksikanere. Men når det er Russland, så liksom klarer man jo ikke å liksom se at dette er en fullstendig parallell situasjon. Eller noe som også er farlig, at man liksom begynner å så tvil om at Taiwan er en del av Kina,
at liksom, kan man begynne å sende vestlige våpen, kanskje amerikanske soldater på Taiwan eller noe sånt. Selvfølgelig, det er like uakseptabelt for Kina som sovjetiske atomvåpen på Cuba var på begynnelsen av 1960-tallet. Det var 1962. Og da var den amerikanske ledelsen villig til å risikere en atomkrig for å stoppe dette. Så det er noe med at også et realistisk perspektiv, altså andre land fører en realistisk utenrikspolitikk, mens amerikanerne og dessverre også europeiske land, det som kalles Vest, de fører jo en livsfarlig sånn eventyrpolitikk der de liksom på en måte gjør krav på hele kloden og godtar ikke at altså andre stormakter har sine nærområder og interessesfærer, og skal du unngå krig må du rett og slett respektere dette. Ja, ja. Nei, det er helt sant. Da har vi altså et moment til som er litt ja, som er viktig. Ja. Og det er at en del nå faktisk spekulerer i at Biden-administrasjonen kanskje ønsker et snarlig ukrainsk sammenbrudd. De kan selvfølgelig ikke si dette høyt, men altså, selvfølgelig i en sånn drømmeverden ønsker de vel at Ukraina skulle vinne, men det har de vel skjønt at det går ikke, og de har vel kanskje også skjønt at det er kanskje ikke så sannsynlig at vi klarer å utsette et ukrainsk sammenbrudd til over det amerikanske presidentvalget til høsten. Og altså, det som ville være katastrofalt for demokraterne er jo om Kiev-regimet klapper sammen et par uker før det amerikanske presidentvalget. Altså, da vinner jo Trump på walkover. Så det er noen som faktisk, altså, folk som har sagt, og jeg tror de er inne på noe, at muligens ønsker demokraterne, sannsynligvis ikke Biden selv, for han virker veldig sånn følelsesmessig knyttet til Ukraina, men altså, mer sånn kyniske folk da, i Biden-administrasjonen, at det er det tross alt bedre at Kiev-regimet klapper sammen så fort som mulig, så blir det noen måneder frem til presidentvalget, og så kan vi finne på et eller annet i mellomtiden, lave en krise med Iran eller Kina eller noe sånt, så folk får noe annet å tenke på. Og det er jo interessant at denne berømmelige hjelpepakken har nå vært låst fast i kongressen i, det er jo snart et halvår. Og man har jo opprinnelig tolket det som liksom republikanske motstand, at republikanerne begynte å spørre, liksom, får vi noe igjen for disse pengene, er det noe realisme i dette, pluss at de selvfølgelig ønsker å spenne ben på Biden. Men altså, da hadde man det inntrykk at Biden-administrasjonen virkelig presset på for å få igjennom dette, og de koblet det til hjelp til Israel, som liksom er umulig for noen amerikanske politikere å være imot, og da, liksom, de var også villige til å godta en kobling mellom dette her, da, sånn hjelp, og at man skulle bygge et sånn grensegjerde i sør mot Mexico, som republikanerne insisterte på. Men man har jo inntrykk av at altså de siste ukene, kanskje til og med månedene, har det ikke vært dette presset fra Biden-administrasjonen for å få igjennom den hjelpepakken. At de kanskje er glad for at hvis de ikke kommer igjennom, altså all right, da Kiev-regimet bryter sammen, men da, all right, da skjer det kanskje litt hurtig, slik at det ikke blir like oppunder presidentvalget. Og dessuten kan vi gi skylden på republikanerne og si at det var de som ikke stemte for hjelpepakken, ellers hadde det gått helt annerledes. Og ja. Så tilleggsmoment, så bare hurtig, og det er at liksom, denne hjelpepakken er koblet til hjelp til Israel, og selvfølgelig da de skulle ha det gjennom, så trodde Biden-administrasjonen at det var lurt, for det er jo liksom selvmord for en amerikansk politiker å legge seg ut med en sånn kristenfundamentalistisk og pro-israelske lobby, altså da får de ikke penger og så videre. Men altså, det har vist seg at innad, altså blant folk som stemmer på republikanerne, så virker jo den, altså det Israel gjør på Gaza, det er, man kan kalle det folkemord. Altså det vekker altså, litt avsky, særlig blant unge og godt utdannede
mennesker, og de gruppene demokraterne må få til å stemme for at de skal ha en sjanse til å vinne presidentvalget. Og at liksom denne støtten til Israel faktisk begynner å bli en belastning for Biden-administrasjonen. Altså, han tør ikke å trekke liksom hjelpen til Israel tilbake, for det er selvmord da foran denne pro-israelske lobbyen på nakken, så det tør han ikke, eller det tør ikke demokraterne. Men de synes kanskje det er bra at republikanerne blokkerer alt sammen, for da liksom blir ikke USA til de grader knyttet til det Israel gjør, som faktisk er en belastning for demokraterne i dag. Så det er et ganske komplisert spill her. Ja, det er riktig, men det var bra at du viste oss dette, eller nevnte det. Fordi det er jo interessant å se de neste månedene, hva som skjer frem til presidentvalget i USA. Og USA vil nå helt sikkert bli kvitt dette problemet Ukraina så fort som mulig, og heller skyve dette over til europeerne. Og etter presidentvalget er jeg spent om vi ser noe provosering eller eskalering mot Kina da, fra USA sin side. Ok, Bjørn, da har vi gjort oss en liten oversikt over det som skjedde de siste dagene, og så kommer vi sikkert snart med en ny tema. Det gjør vi. Da må du ha en fortsatt fin kveld, så snakkes vi snart igjen. Du også, Henrik. Det blir nye videoer, ja. Ha det bra. Hei. Ha det godt.